Oi, Melina. Nødt til sannhet. Ja, sannhet. Det var lurt. OK. Hvem i det rommet syns du er mest dobbeltmoralsk? Jeg visste det, altså. Sandra. Hvorfor det? Du, på frokosten i dag så skrek du til meg og sa jeg var en fæl person og bla, bla, bla. Men du har jo gjort likedan. Du satt jo og jugde ved frokosten og sa du ikke hadde hatt sex med Pierre, noe du hadde. Ja, jeg sa nei på grunn av Christian. Jeg skal ikke sitte og ta opp det på et frokostbord. Nei. Han er jo dust til å ljuge, da. Men bare måten du bare skrek til meg på, jeg syns ikke det er greit. Det var like før det klikka for meg. Det blir jo ikke det samme. Jeg sa bare akkurat hva jeg mente å synes om oppførselen din, fordi jeg syns du er det mest kvalme mennesket jeg noen gang har møtt. Ja, men takk det samme til deg, fordi du sår jo han. Dere har mye sterkere relasjon. Jeg sår han, men jeg kan ikke noe for at jeg ikke føler det samme. Nei, men hør, dere har mye mer sterkere relasjon enn det jeg og Arel har, og når du anklager eller snakker sånn til meg. Men hun har jo ikke stått og gnidd opp i trynet til Christian, da, sånn som du gjorde med meg. Jeg driter i om du puler Daniel. Problemet er bare at du sitter og gnir det opp i trynet på noen bare for å få en reaksjon og være slem, og det er sjukt å gjøre. Da er det noe oppi hodet nei, som ikke stemmer. Nå kan jeg si en annen ting på det. Si noe på hvis det. Dere to har følt på det, at jeg prøvde å såre deg med vilje, eller at jeg skulle få en reaksjon på deg. Ja, men du satt jo og kikka på meg og så meg kikka på deg. Ja, men jeg var full i går, Arel. Sånn seriøs. Jeg syns Arel overdriver, helt ærlig, men jeg skjønner at det kan være sårt for henne med tanke på at Daniel er en veldig trygghet for henne her inne, men liksom sånn det har gått 4 år, jenta mi. Sånn, seriøst, kom deg videre. Jeg blir så jævlig provosert. Jeg syns du er så slem mot andre. Jeg skjønner ikke hvorfor du har lyst til å være litt. Du hvem er det jeg har vært slem mot her, da? Nei, Ariel! Nei, du kan ikke dra til slaget du og jeg hadde, for det har vi lagt bak oss. Når Ariel sjekka inn, så ble jeg og du gode venner. Du da var du ensa ut, ikke? Med en gang hun kommer inn, så skal du liksom slikke ræva hennes. Det hjelper ikke om du har greie på dagen når du oppfører deg som en drittkjerring. Ja, nei, vi har jo ikke det sammen. Du har sagt til meg wow, du har fått vokst på meg. Ja, på dagtid, men på kvelden oppfører jeg meg som en møkkaskjerring, og jeg merker ikke mer. Jeg skal faen ikke ta hensyn til deg, for du er faktisk ikke en god venninne. Inne, og da blir jeg sånn Men jeg syns det blir feil at du kaller hun ekkel bla, bla, bla på frokosten. Og så har du ligget med han i forhold til Christian. For da er men det var ekkelt, det hun gjorde mot meg. Nei, ikke det opp i trynet. At jeg skåna han heller for det. Jeg syns det er ekkelt at du ligger med Daniel. Nei, kan jeg forklare? Jeg syns det er ekkelt at du ligger med Daniel. Jeg driter i det. Jeg syns ikke det er ekkelt at du ligger med Daniel. Jeg syns det er ikkelt at du sitter og gnir det opp i trynet til noen. Vet du hva, jeg skal pælme den boksen i trynet. Sandra, vet du hva? Du må slutte å være så jævla aggressiv. Pell deg til helvete hjem! Du er slem, du er stygg! Dra hjem! Du er slem! Det er ondskapsfullt! Det kommer bare piss ut av munnen. Kan du ikke bare gå? Sandra. Hva gjør du her? Vil du se mer av oss? Klikk her for å se hele episoden på Dplay. Vi skal lage TV dere sent blir å glemme. Jeg lover deg. Se neste episode først på Dplay. Dplay! Sjekk oss ut på YouTube. Trykk her. X on the Beach Norge. På Dplay!